Nei, det var godt å komme inn fra benken og bidra til at vi klarte å snu kampen. Så det føles godt med 3 poeng enn en stund siden sist, så det var sårt trengt. Fortell litt om dine 2 skåringer. Vi kan begynne med den siste. Det var nå bare å sette ballen i mål fra 2 meter. Sigurd spiller med på blank gål der, så det er bare takke han for den. Så den andre er et godt innlegg fra Badou, som der jeg kom akkurat foran forsvarsspillerne for satt ballen i mål bak keeper. Det er nå fra 2 meter. Så medspillerne spiller meg god. Sett meg opp i god situasjon, så skal jeg gå mål der. Men hva er det som skjer i starten? De ligger jo under både 1-0 og 2-1. Ja, det er vanskelig å sette fingeren på. Det første målet er jo et utspill fra Mathias, som han målskåren plukker ned, og så hamrer han i krysset fra 20 meter. Det har vært litt typisk at vi slipper inn sånne alle skårer drømmemål på campus, kan det virke som iblant. Så jeg vet ikke, vi får se det på video, så får vi ta en prat sammen om kanskje vi kan få luka bort noe feil. Så tror jeg det skal bli bra fremover. Nå har jo sesongstarten vært berg- og dalbane for Sogndal. Det ble jo tap på overtid i Ålesund, og så blir det seier i dag på slutten. Ja, det har vært, som du sier, vært en berg- og dalbane, det er riktig det. Nå har det vært en stund siden 3 poeng, og egentlig en stund siden gode prestasjoner offensivt. Så det er godt å score 3 mål, og det er godt å få 3 poeng igjen, absolutt.